Ok, da sier du stopp når du er klar. Stopp når du er klar. Ja, det ble John Wayne. John Wayne? John Wayne, han der western, pang-pang, et eller annet, jeg vet ikke noe mer enn det. Da er det fra Satellite til John Wayne, da. Ja. Ok, klar, okay. Ferdig, gå. Oh shit, jeg drept meg ut. Jeg tror jeg drept meg ut noe jævlig nå. Jeg drept meg ut noe jævlig. Fuck. Ja? Ok. Ja, da er vi inne på noe. Ja? Nei! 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 Nei, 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 jo! Nei, altså... Altså... Nice, ikke science. Nei, nei. Jeg har vært kommet fra science. Jeg skal til culture, cinema. Er det? Ferdig! Ha ha ha!